jeg står utenfor kunstforeningen I Sandefjord, så det lite som minner om høye fjell og det undertrykte landet Tibet. Men hvordan kan det da ha seg at det har blitt arrangert en Himalaya-festival her I 4 år? Hvordan har det seg at vi har en Himalaya-festival her I Sandefjord? Du, det jo en litt rar og lang historie, for vi jo ganske flat by. Men jeg så heldig at jeg får reise rundt med mine bilder og presentere de mange, mange land I verden. Spesielt så jobber jeg mye I Paris for tiden, og der traff jeg en filmskaper og en forfatter som opprinnelig munk I Tibet. Men han har sluttet med det og jobber nå og livnærer seg I Paris. Og han var veldig nysgjerrig på Norge, så han kom til Sandefjord første gang, var det 17. mai da han kom. Og så så han badeparken her, og så var det jo et hav av mennesker og nesten ingen politier. Og det reagerte han veldig på, det synes han var veldig rart. Og så fant han ut at dette riktig fredsted, her må vi lage Himalaya-festival, Grete. Og jeg like impulsiv som han, så vi bestemte oss for å lage Himalaya-festival. Men nå har dere altså hatt Himalaya-festival I 4 år, men hva går det ut på det? Hva gjør man på en Himalaya-festival? Ja, det kan man jo lure på. Altså, vi har en del foredrag, og vi har alt fra fjellklatrere og til litt sang og dans og litt av hvert. Men det ikke som de store musikkfestivalene, det til stillhet og ettertanke, og munken gjør jo en masse seremonier. Han jobber jo hele uken med sin sandmandala, som virkelig et kunstverk av dimensjoner, og når han ferdig I morgen, så feirer han alt sammen, og da får alle som til stede en liten pose med en liten bit av den sanden, og så blir de velsignet med den, og resten tar vi med en prosesjon ned til havet, og sprer ut over fjorden, og da velsigner vi Sandefjord by samtidig. Og for øvrig så går festivalen ut på å vise den fargerike kulturen som fra Himalaya-regionen. For det at det vi kjenner fra landet rundt Himalaya, det egentlig mest om Afghanistan, Pakistan og nød og elendighet og sånne ting. Og India også, men vi har lyst til å vise fargene, mangfoldet og alt det vakre med den kulturen. Så det ikke buddhistisk, eller det alt. Det liksom egentlig bare for å vise mangfoldet. Det en mangfoldsfestival. Så hvis du vil møte munken og se litt av Himalaya-festivalen og utstillingen, så det siste sjanse I morgen. Vi skal ta en liten pause, men bare bli sittende, for vi straks tilbake. I dag vi på besøk hos Storbergan skole I Sandefjord, for her så har foreldregruppa gjort en ekstraordinær innsats for utemiljøet til ungene sine. Ja, vi holder på å oppgradere skolegården. Vi synes det for lite apparater og for lite aktiviteter de kan leke med her, så vi holder på å gjøre det litt hyggeligere og morsommere I skolegården. Ja, konkret, altså du sier dere holder på, men det vel noen ting dere allerede har skaffet og noe som på vei. Hva det dere har konkret gjort? Vi har for eksempel satt opp en grillhytte, hvor de kan benytte det I skoletida, eller vi foreldre og elever kan bruke det sosiale treff på ettermiddager og fritida. Og så har vi satt opp et lekeapparat som ferdig, og nå ser dere bak meg her lekeapparat nummer 2, som straks ferdig. Hva synes dere om de nye lekeapparatene dere har fått her på skolen? Bra. Superdupert. Superdupert. Kjempebra. Hva det som så bra da? At vi har noe å gjøre, ikke bare løpe rundt og ikke, er sant? Jeg synes det bra, fordi før så hadde vi ikke så veldig mye gøy. Fordi da hadde vi brukt det så veldig mye. Og da var det ikke så veldig morsomt lenger. Men før de nye lekeapparatene kom da, hvordan var det da? Synes ikke at sandkassa var så gøy. Det var bra, men dette mer superdupert. Hva synes du om at foreldrene har bidratt til å oppgradere skolegården her da? Nei, vi jo veldig glad for foreldrenes innsats. Det betyr så mye for elevmiljøet at de har noe å leke med, og Storbergan skole kjent for å ha veldig lite med lekeapparater. Så når de tar initiativet og gjør dette, så blir vi glad alle sammen.
Du er ikke redd for at det på en måte blir å ta ansvaret vekk fra det offentlige, da? For vi skal jo ha gratis grunnskole, og friminuttene er jo en del av skoletiden, det også. Ja, det er jo sånn, men dette er et spleiselag. Foreldrene har sin del, og så søker de om tippemidler, og så søker de om midler fra nærmiljøutvalget, sånn at en del er innsamlet, og da får de støtte fra andre offentlige instanser, for å si det sånn, da. Sånn at det blir jo et spleiselag. Blant de 380 foreldreparer her ved skolen, så har jeg møtt for det aller meste positivitet. Og i hvert fall når apparatene begynner å komme opp, så ser de jo at det bærer frykt at det blir noe ut av det. Så de aller fleste synes at dette er kjempebra tiltak. Det er alltid noen som synes at det er ekstra belastende for alt det de har aktiviteter utenom. Men i det store hele så er de fleste foreldrene her ved Storeberget engasjert og positive til det. Ja, det her klatrestativet, det misunner jeg nesten elevene her på Storbergangsskolen, for det her, det var morsomt. Vi skal ta en liten pause. Etter pausen så viser vi et program om fuglemerkinger på store feider. Det er i anledning av Vestfolds nye nasjonalpark, Færder nasjonalpark, som åpner nå på lørdag.